Det viser hvordan man får Outlook til å hente e-post, levere e-post osv. fra Hordaland fylkeskommune sitt e-postoppsett på sånn måte at når man er på arbeid eller på en skole, så fungerer det på gjestenett og alle andre nettverk. Når man er hjemme så, eller utenfor skolen, så fungerer det like godt der. Da, først jeg gjør, starte Outlook. Sånn. Deretter må jeg gå til Outlook-innstillinger. Og så kontor. Her ser du hvilket oppsett jeg har. Kontobeskrivelse, HFK for Hordaland fylkeskommune, fullt navn, e-postadresse. Godkjenning er da med brukernavn og passord. Brukernavnet er HFK/Ketles. Altså HFK som fylkeskommunen, / for å si fra at det er der man skal hette, og der er brukerkonto. / er alt skift 7 på en Mac. Passord er det passordet som man bruker for å logge på Voice Learning. Server er mail.hfk.no. Koblet til via sikre linjer, hvis det er mulig. Katalogetjeneste har ikke blitt gjort tilgjengelig, og dermed så får vi ikke hentet brukere av e-postadresser og så videre fra katalogetjenesten til fylkeskommunen, men likevel. Ingen representanter, sikkerhet, ingen sertifikater. Ingen ferdig krypteringssertifikater, men bruker sikreste krypteringsalgoritmen. Ingen klientsertifikater. Ok. Og lukke. Klikke på send og motta. Du ser det kommer synkroniseringer under behandling. Alle mapper er oppdatert. Ingen feilmelding. Dermed virker det.